It's that moment that keeps you alive. Nå skal vi prøve å starte motoren på denne sjekta. Sjekta er ny, den er fra 1998, bygd av Tore Johansen. Og nå er vi i Stavern da. Vi begynner med å sjekke at motoren er til stede, og det er den. Skal vi ta den der her, sånn at vi får sett litt. Og så går jeg bak og sjekker at jeg ikke har noe tauverk i propellen. For det er kjekt å unngå. Skruer vi opp litt bensin. Sjekker om vi har bensin. Så må vi sørge for at vi har olje, så ikke det stjærer seg. Og da har vi rødmalet smøringpunkter da. Dette er en FM, Fredrikstad Motorfabrikk. Jeg er ikke sikker, men jeg har hørt. Han jeg kjøpte nå, han sa at den var fra 38, selve rammen, mens resten er ganske nytt, for jeg har skiftet en ny topp og nytt stempel. Så den er rimelig grei, for å si det sånn. Nå har vi sjekket olja. Vi har åpnet opp for bensin. Vi sjekket at magneten står i riktig posisjon. Gi litt grann gass. Så skal vi få fram litt bensin. Og da må jeg vogge litt, for at den suger litt. Og da sjokker jeg samtidig. Det gjør jeg med handa, for da kjenner jeg når det kommer bensin her, og når det blir vått og godt. Går vi litt ned på gassen. Startet jo første forsøk da. Da startet det. Så det er en FM T3. 6-7 hest her. En sylinder. 4 takt her. 1,6 liter. 6-7 hest her. Og den går jevnt og trutt. Den går på, først og fremst når jeg kjører pent og rolig, så går den på 1 liter på timen. Så det er ikke noe stortrekk her, for å si det sånn. Hvor gammel sjekta er den? Altså? Sjekta er fra 1998. Ja. Den er bygd av Tore Johansen, Tore Eikebåt. Men nå har den fått seg en ny eier. Det er en som heter Ove Hansen som overtar den. For jeg har kjøpt meg en annen sjekta som er ganske kunne seile, altså. Og den er heldigvis samme type motor, så det kan være alt på nytt. Ja. Neida, men dette er person som skal være i Stavern. Med 4-takta, gjensylindra, bensinmotor her. Som sagt, motoren er sannsynligvis 60 år eldre enn båten. Vi kunne jo hatt noe nytt, Janmar eller lignende flotte motor her, men det blir liksom helt gærent. Det er jo ikke avhengig av å leve av disse båtene og ut og fiske og risikere livet. Hvis vi hadde fått det med disse båtene, så hadde vi nok stått diesel her i alt sammen. Men det er et eget opplegg å ha disse gamle motorene oppe og bruke de og ut og tempe. Så lenge de får det stellet som de får nå, med lukka kjøleanlegg og frostveske, så er det nesten ikke grenser for hvor lenge vi kan ha det gående. It's that moment.